Hei og velkommen til favorittprogrammet ditt, panelet. I dag skal vi møte gladjenta Linni Meister, som har bestemt seg for å relansere musikkarrieren og synge en sang om Instagram og likes. Yes. Og du skal få vite absolutt alt du trenger å vite om frikjentstjerna Elaine Tan, levert av vår egen reporter Ester på 98. Se her. I dag skal vi ta for oss vakre Elaine Tan. Her alt du behøver å vite om TV-stjernen. Babe, you know what I was thinking? I was thinking maybe we should take some time off. You know, I can hand over my clients to someone else. We can travel together somewhere as a family. Har fått med dere hvor heit du her er, eller? Mm. Veldig vakker. Men før vi snakker om det, jeg må introdusere dere. Marna fra Boggerne, Vida Lill fra Paradise og Per Sunnes, velkommen. Takk. Takk. Du, vi har egentlig droppet tørrpraten her i panelet, for vi liker å være effektive og moderne og gå rett på sak. Men siden vi har en dame som heter for Vida Lill her, så må jeg spørre, Vida Lill, hva grunnen til at du heter Vida Lill? Vet du ikke det? Nei. For mora var så Ricky Martin-fan, så Living La Vida, Loca. Oh, det var derfor. Nei, det var, jeg tror de ønsket seg en sønn, altså. Vidar, og så liksom, å nei, her kommer en jente, hva gjør vi? Vi kutter æren. Og så håper jeg at jeg tenker på at når jeg blir rapper, når jeg blir voksen, så er det liksom lagt på Lil, sånn tenker jeg liksom, Lil Vida. Oh, er det en sjanse at du blir rapper? Rapper? Ja, rapper. Nei, når du blir voksen. Det er en drøm. Når blir man voksen? Ja. Rett fem. Men fra et gøyalt navn til et gøyalt TV-program, fordi vi skal snakke om bloggerne, og en av de store bloggdronningene skal forlate programmet. Det er ikke Marne. Nei. Det er ikke Sofie Elise, men det er min gode venninne Susanne Aabel. Og hva har egentlig skjedd? Har hun blitt kastet ut av bloggerne? Har hun valgt det selv? Har det vært noe bloggedrama? Svaret får du her. Det er ikke sånn, ikke fordi jeg har vokst opp egentlig, heller motsatt. Jeg synes det har vært kjedelig å filme. Jeg er dritlei av å lage reality, selv om jeg synes det har vært utrolig gøy mens jeg holdt på. Og et eller annet med at jeg, ja, plutselig så skulle jeg true meg selv opp på tryvann på et snowboard, bare for at vi skulle ha noe å filme en mandag, og da kjente jeg at nå må det jo bare gi det, for plutselig så finner jeg på et eller annet skrullet jeg angrer på, og det har jeg jo egentlig ikke gjort til nå da. I tillegg så har jeg bare vært så utrolig neffer. Jeg hadde masse angst og stress og uro, og da er det ikke noe gøy å lage jøgle-TV. Men når du forsvinner nå, da, er du ikke litt redd for at det skal bli for rosa? Jo, men det synes jeg på en måte det har vært egentlig uansett. Det har jeg liksom følt meg liksom malplassert. I min første runde var det liksom greit. Jeg har sett hvordan rolle jeg skal ha hele tiden. Så nå blir det så rosa som rosa kan bli, det er jeg helt sikker på. Men hvem tror du kan fylle dine sko i bloggerne da? Ja, det vet jeg faktisk, men det skal jeg ikke si noe om. Hvem er ønskebloggeren din som skal komme inn for deg? Elin Ørjasæter synes jeg hadde vært helt nydelig som en sånn, for å kompensere litt for tapet av meg. Da. Hva er den beste og verste opplevelsen du hadde på bloggerne? Ja, den er så lett. Den beste var å være metal-DJ i Israel. I Tel Aviv på en bitteliten kjemperar klubb hvor det nesten ikke kom noen mennesker. Men den turen var bare helt legendarisk. Helt rå. Det verste var at jeg av en eller annen grunn fikk for meg at jeg skulle stille opp i badedrakt. Og at han der forbannede Rolf Ørjan Høgseth, han glamour-fotografen, klarte å sile ut sånn. Jeg visste ikke at jeg var så utrolig selvbevisst som det jeg var, men når jeg så det utfattelig stygge bildet han hadde klart å velge av meg i badedrakt, så tror jeg brukte halvannen måned på å liksom syke meg ned og kikke meg i speilet. Så det angrer jeg på, rett og slett. Det finnes et bilde av meg rød badedrakt der ute, liksom. Det var Susanne Aabel som har bestemt seg for å slutte i bloggerne. Marna, hun sier at du får angst av å finne ting og film i bloggerne og sånn. Er det så ille? Nei, egentlig ikke. Men det spørs jo hvordan hverdagen din er, da. Ja. Har du opplevd liksom trauma i forhold til at du må alltid finne på noe å filme og bli interessant for bloggerne på TV2? Nei, ikke hittil. Nei. Jeg tenker at det er jo en del av greia, at så lenge det er ting å melde, så er det fint å melde. Og når da Susanne ikke har mer å melde, så er det greit å takke for seg. Hvor lenge orker du å være med bloggerne? Så lenge jeg har noe å melde. Og så lenge det er gøy. Og så lenge det er gøy. Ja, ja, ja. Vida Lill, Susanne var litt inne på det selv, at hun var en sånn motvekt til den der rosa bobla, og hennes forskjellighet på metall og angst, kan man vel kanskje si, er liksom en god motvekt til liksom Marnas løse negler og Sofie Elises løse hår. Hva tenker du om det? Ja, altså jeg synes jo det er synd at Susanne forsvinner fra serien, for hun bidrar til å gjøre, ja, være den motvekten, og hun er veldig kul. Kan det bli for rosa nå?
Jeg tror at Susanne først og fremst skal være glad og ikke med i The Kardashians. For der tror jeg det, du må finne på mye hele tiden, eller at andre finner på. Men kan ting bli for rosa? No, jeg vet ikke. Nei, ikke? Jeg tror på at vi får alle nok rosa i verden. Jeg ba dere alle tre tenke litt i forveien på hvem kan erstatte Susanne Aabel i bloggerne, og har dere noen forslag? Jeg likte jo veldig godt den Elin Ørjas heter. Men jeg kunne tenke meg at det er Elisabeth Skarsby Moen. Elisabeth Skarsby Moen? Ja, hvorfor ikke det? Hun er jo gæren i hvert fall. Ja, og løs kanon på dekk, så det hadde vært veldig gøy å se det hennes liv. Men jeg synes jo det er dårlig at det ikke er noen gutter med. Ja. Så jeg skulle jo gjerne ha sett årets homo, årets nordlending Erlend Elias inn i dette. Erlend Elias Bragstad i bloggerne, ja. Det er en god idé. Det hadde vært gøy. Men blogger han? Selvfølgelig blogger han, det må han gjøre. Hvor ellers tror du han får gratis elbruning? Så? Jeg synes kanskje dere skal lage den på VGTV. Kjempebra forslag. Ja. Takk, helt nydelig. Nå skal vi snakke om en serie mange elsker, nemlig Frikjent på TV 2, der Nicolai Klevebrok spiller rollen som Aksel Borgen sammen med en del andre skuespillere, som Lena Endre og Tobias Santelmann. Har det forresten lagt merke til vår usedvanlighet? Nicolai Klevebrok har blitt med sølvmanke og tatt dress. Ja, han har det. Kan ikke enig med meg? Jo. Jeg liker broren, ja, han er snowboard-fyren. Snowboard-film? Ja, han kan knekle den. Tobias liker du. Noen liker broren, noen liker den andre. Vi har også lagt merke til kone hans i serien, Angeline Borgen, spilt av Elaine Tan. Og hvem er hun her? Hva trenger du å vite? Hvor kommer hun fra? Det svaret skal du få fra vår reporter på 98 år, nemlig Esther. Se her. I dag skal vi ta for oss vakre Elaine Tan. Her er alt du behøver å vite om TV-stjernen. Babe, you know what I was thinking? I was thinking maybe we should take some time off. You know, I can hand over my clients to someone else. We can travel together somewhere as a family. Hun elsker fotball og er svoren Tottenham-supporter. Så glad er hun i Tottenham at hun har proffbilder på Twitter med Tottenham-capsen på. Men denne vakre jenta har flere talenter. Samme år som hun vant pris som beste skuespiller, avsluttet hun jusstudien. Hun er nemlig egentlig utdannet advokat. Hun er av brittisk, kinesisk, malaysisk og portugisisk mix. Det må være den perfekte mix. Hun ser veldig flott ut. Hun har spilt i flere store serier. Blant annet CSI, EastEnders and Entourage. Se på dette. So your girlfriend's a girl in all those tequila ads? Yes, I am an overachiever. So is she here? Where is that gorgeous girl anyway? She's off on the Avion publicity tour. It's too bad, because I would have totally had a threesome with you guys. Da setter vi tilbake til studio. Takk skal du ha, Esther. Jeg vet ikke hvem som er nydeligst av deg og Elaine Tan. Per, jeg må bare spørre deg ned, for Frikjent har jo blitt skritt opp i skyene under TV-messa i Cannes, blant annet Midtkom. Jeg synes jo det gøyeste er at det er to norske damer som har skrevet den, Siv Ryan, ja, og Anna Bakke-Vig. Det synes jo er liksom sånn, bam! Men hva er grunnen til at den TV-serien her blir hyllet opp i skyene? Jo, for det er følge trenden med den Nordic Noir, ikke sant? At det er mørkt og dystert. Og så tror jeg jo det her er enda mer sånn på frie føtter i forhold til naturen, og at det er mye mer eksotisk enn broen og disse, at den viser mye mer av hvor fint det er i Norge. Marla, du hoppet av. Hvorfor gjorde du det? Nei, litt sånn at... Så en episode gjorde du ikke det? Jeg så en episode, og så jeg at mannen min googlet henne. Og jeg synes at han er veldig flott med dress og litt grå i håret. Så egentlig så burde det vært en perfekt underholdning for meg og han. Ja. Men så er det at han er mye bortreist, og jeg prioriterer å legge meg, for jeg er oppe og ammer 5 ganger om natta. Så... Sorry, altså, jeg tar på opptak. Men er du redd for at han ligger og drømmer seg bort til Elaine Tan mens du ligger og ammer og sover? Du, det må han gjerne gjøre. Herregud, det er jo... Ja, ho, check, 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 hele drømmen. Men jeg synes det var veldig gøy at du hoppet. Han googlet. Nå skal vi snakke om en av de blideste personene jeg kjenner, nemlig Linni Meister, for hun har vært puppemodell, hun har vært reporter,
Hun har vært Robinson-deltager, og hun har selvfølgelig vært artist. Vi kan koste på oss en liten smakebit av klassikeren My Ass. Det var Linni Meister, My Ass. Hva synes vi om denne låta? Bra stemme? Men det er jo veldig populært med sånn smurfehits. Ja, smurfehits. Men jeg synes kanskje den blir litt for vulgær. Ja, litt for vulgær. Ja, at liksom My Ass er ikke så pent å si på engelsk. Vulgært er en ting, men altså, det er jo ikke en veldig bra sang. Det er jo litt sånn 2005. 2005. Ja. Men nå kan dere vente og se, fordi at hun har jo relansert artistkarrieren sin og er ute med en ny låt. På Universal, er det ikke det? På Universal. Ja. Med masse bra folk i ryggen. Låta heter for hashtag nofilter. Og vi i redaksjonen lurte jo litt på hvor mye er autotune, hvor mye er datafiksfakseri, og hvor mye er reelt sangtalent. Vi stilte Linni Meister til veggs og ba framføre en akustisk opptreden her på VG-huset. Det er bare å lene seg tilbake og nyte denne store sangprestasjonen. Se her. Når du ser meg på Insta, alle gutta tilte, alle gutta tilte, tilte, tilte. Ser meg på Insta, alle girls har tilte, tilte, tilte. Hashtag no filter. Det var Linni Meister med hashtag no filter. Hva synes vi? Umiddelbar reaksjon? Jeg liker det, jeg synes det er artig. Jeg elsker Linni. Altså, hun er liksom, hun gir jo 150%. Gir 150%. Vidar Lill, er det her en låt som passer best drita full på en russebuss, eller et sånn melankolsk rødvinsrus, tror du? Melankolsk rødvins. Melankolsk rødvins. Helt klart, helt klart. Jeg kommer til å sette meg på grunnløkka og sette på den her og kose meg. Det er litt gøy at minne om den her han som vant Junior Grand Prix i fjor. Som også var en sånn hashtag. Men Per, du, apropos det, du som har jobbet i musikkbransjen i alle år, har vært MGP-general og sånne ting. Hva synes du om puppepoppen? Eller sånn jeg synes det er undervurdert. Hvorfor det? For jeg synes jo mye av det er Samantha Fox og Sabrina og alle de som begynte på S og sluttet på A i den tiden, det var fine ting. Du så jo, de hadde gode produsenter som gjorde... Jeg synes Linni skulle ha en bedre låt. Men synes du Linni Meister kanskje kunne ha vært aktuell for Melodi Grand Prix? Absolutt. Synes du? Ja, ja, ja. Hvorfor ikke? Det er jo det det handler om. Det er jo show. Og hva bjuder jo på? Marna, kunne du ha plutselig ha poppet opp og blitt artist? Nei. Ikke det? Nei. Nei, jeg kan ikke se meg selv. Kan du synge da? Da skal jeg være dritt av fullt ordet min. Nei, jeg kan ikke synge. Ikke det hele tatt? Nei, virkelig, virkelig ikke. Jeg går aldri på karaoke, og Ørjan han synger hele tiden, og jeg bare er sånn sur. Nei. Men hvis du hadde fått noen vin innebords og vært på dansegulvet, tror du kunne ha kost deg med noen filter og danse rundt og hatt det gøy? Og danse, ja. Ja. Så vi liker egentlig denne filmen. Ja, terningkast 6. Terningkast 6. Saksofon, sykt viktig. Saksofon? Ja, og bjuder på, det er så viktig. Det her har jo vært perfekt på Paradise. Det kunne jo vært Paradise. Ja, de kommer til å spille neste år på Paradise. Og alle kidsene kommer da også. Ja. Gratulerer, Linni. Panelet gir deg terningkast 6, og vi ble jo litt sånn nysgjerrige på liksom, bakgrunnen for den låta her, og hvorfor du har laget den, og hva den handler om og sånn. Så jeg møtte Linni for en prat i tillegg. Ja. Se her. Det er en hilsen til alle som leker deilig på Instagram og later som at det hele er uanstrengt, noe som til tider blir veldig komisk. Du gjør jo det selv da, gjør du ikke det?
altså jeg skal ikke kaste stein I glasshus, men det sånn, når folk tar bilder av seg selv foran en svær bygning, og står med hele rabba til og bare, jeg elsker den bygningen. Det sånn typisk Insta-moment. Men du har flasjet mye rumpe og pupper og sånt på Insta, hvorfor gjør du det? Det for å få likes? Nei, jeg gjør egentlig. Du, jo, kom igjen, du har masse pupper. Nei, det er veldig lite. Det litt mye Dennis, sønnen min og litt sånn. Det mye pupper rundt på. Hvorfor gjør du det? Det for å få likes? Nei, altså nå tror jeg har Insta-rekord på et av bildene. Ja, for det lurer jeg på. Hva det bildet du har fått mest likes på? Det et bilde hvor Stian Blipp og jeg synger på guldfisken. OL, en egen lagd OL-sang. Ja. Det 326,000 likes. Hvordan har du klart det? Jeg skjønner ikke, har jeg tagget Sian. Ikke har jeg tagget noe annet enn Kick Some Ass og OL. Det var Linn Weister. For dere med likes, jo mindre klær dere har på. Ja, ja. Absolutt. Ja. Et spesielt det. Per, hva det lengste du har gått til å kaste klær på Insta? T-skjorte. T-skjorte. Ja. Og ingenting annet? Nei. Hva det lengste du har... Jeg har stått nesten naken, ja, med undertøy. Ja. Under det. Vida, naken? Ja, jeg har to bilder som har blitt bannet. Yay! Hvorfor det? Fordi de ikke tillater pupper og sånn. Tok du og kastet alt? Ja, eller det jo sånn artige bilder da. De har jo prøvd å være litt sånn. Prøvd å være litt artig. Men du var naken med ironisk distanse. Ja, det lov. Det gøy. Ironisk naken. Men jeg har ett igjennom, men det skjuler litt da, at jeg naken. Jeg har tatt litt sånn langt unna. Nå ser du ikke. Du ble bannet, men hvor mange likes fikk du for å bli bannet? La meg tippe. 3000. Nei, jeg har ikke så mye followers på Insta, altså. Jeg husker ikke. Noen hundre. Nei, noen hundre. Noen hundre. Nå skal vi snakke om en reality-serie som virkelig fenger folket, fordi 71 grader nord, Norges tøffeste kjendis, har liksom hatt sin beste sesong noensinne. Og en av deltakerne som med, som lager veldig god TV, det Aylar Lie. Og hun har skapt masse dramatikk, og i søndagens episode, når de skal på padletur, da det intet unntak, for da blir det masse drama da å se her. Jeg har det litt sånn hektisk med mitt eget brett. Jeg ser ikke helt at Aylar under brettet. Så tenker jeg bare, ok, shit, hun har vannskrekk, og at det blir litt kritisk. Jeg lukker øynene og ser at den borden ligger over meg. Jeg tror ikke jeg klarer å tenke. Jeg bare, hvordan skal jeg komme ut derfra? Samtidig som dette går veldig fort, så føles det ut som det ekstremt lenge. Og det iskaldt vann, så jeg får litt sånn sjokk hvordan skal jeg komme ut derfra. Så slår jeg kneet mitt noe kraftig. Går det bra? Jeg klarer ikke å røre på venstre foten. Jeg skal komme ut, jeg. Jeg padler bare rett inn til land og løper tilbake. Og sjekker hvordan hun har det, og da har hun veldig vondt I venstre beinet sitt. Du må gå over på høyre, og så jeg på andre siden, for du slipper å bruke venstre. Ok, ja. Det er fint. Så. Kom igjen. Au! Det skjer alltid noe med Aylar på TV. Ikke det bra, da? Ja, veldig. Ja, det som en produsent sin drøm. Ja, men produsent sin drøm. Ja. Men Aylar jo, hver gang hun med på et eller annet, eller stiller opp et eller annet, så virker det som om liksom, både klikkes på, og ses på, og magasinet kjøpes sånn. Hva det med Aylar, Per, som får folk til å bli så glad I, eller sånn, interessere seg sånn for det? For hun har en sånn dualitet, at hun veldig åpen, men så utrolig hemmelig likevel. Ja. Du vet ikke så... Jo, du vet ganske mye om henne, men så vet du det ikke allikevel. Så jeg tror at folk bare nysgjerrig, rett og slett, på... Og så hun jo søt. Vidar Lill, hva tenker du om Aylar, altså, som du har vokst opp med Aylar som kjendis, regner jeg med? Jeg liker Aylar, altså. Ja. Jeg gjør det. Så kul, og jeg synes hun veldig tøff som har blitt med på 71 grader, for jeg merker hun jo veldig ute av komfortzonen, jeg sier.
Marna, du var med på 71 grader nords på en måte motsetning I reality, nemlig toppmodel. Der Marna var litt av a bitch, hun var liksom bitcha I toppmodel. Fikk du skrit jo mer drama du lagde I toppmodel, eller? Ikke... Det skjønte jeg ikke for mange år etterpå, ah, nei, tror jeg. det ble... da følte jeg meg kanskje litt lurt. Ja. Men ja, ja. Ble du en sånn deltaker som gikk ut og sa at du hadde blitt lurt av produksjonsselskapet? Nei, det har jeg aldri sagt. jeg holdt klokelig kjeft. men sånn var det. Da den som snakker høyst og mest, den blir brukt. Og det, ja. Men fortell litt mer. Hva følte du deg liksom lurt på? Hva var det som skjedde på toppmodel som nei. Kom rart fram på TV? Nei, det var bare... noen gang ble jeg satt opp... en kommentar til noe som ikke hadde med saken her I det hele tatt. Hadde det vært nå, så hadde jeg levert enda mer. Ja. Fordi at det jo sånn TV fungerer. Men man skal være seg selv, og hvis man bare kjører på med det, så kanskje man klager på noen ting etterpå. Da det 100% ekte. Vidar Lillborg, du var jo med I Paradise og vant og greier. Hvordan opplevde du å være reality-deltaker hvis dere gjorde noe som skapte dramatikk eller intriger og sånt? Ble dere hauset opp av de som jobbet bak kamera? Ja, eller man merker jo veldig fort når man har gjort et eller annet som man skjønner blir en stor greie på TV. Ja. Hvis man nakenløper for eksempel, og så skal man inn på intervju 4 ganger I løpet av dagen, hvor de sitter sånn, ja, du, nakenløp, ja. Ja, nakenløping, ja. Ja, ja, naken, ja. Bare gjør det igjen, Lyda Lill. Løpe naken, ja. Nei, så du merker jo, jeg tror du, når du kommer inn med Paradise, så vil du jo lage litt god TV. Mm. For du skjønner jo at det må litt til for å kunne bli der. Og kun de første som ikke forstod det. Det var det vi rakk fra panelet denne gangen. Da skal vi avslutte, som vi alltid gjør, med å ta en selfie som du kan finne på vår Snapchat- og Instagram-profil, VGTV Rampelys. Ha en god påske! Kom igjen. Der.